Nå skal dere få høre en kombinasjon av munnstang, eksempel på Ingeborg, joiking, synging og pianospilling. Det kommer til å bli fremført av Alexander og Victoria. De var her litt før pausen. Alexander er på 14 år, og han skal ta for seg munnspill og joike den. Og Victoria, hun skal spille på piano og synge. De skal synge sangen om fyret ved tornebrann av Kari Bremnes. Så ta dem godt imot. Something.